Hjertelig velkommen til årets siste utgave av På ski. Vi nærmer oss nyttår, og det betyr at vi skal ha en aldri så liten og ikke minst velfortjent juleferie når dagens program er ferdig. Vi har forflyttet oss fra Beitostølen til Liermarka, hvor vi skal ha fokus på bredde. Og i tillegg så skal du få lære om dette. Vi gir dere noen nyttige tips om valg av skistøvler. Bli kjent med Skills Challenge, en av de nye disiplinene under ungdoms-OL i 2016. Og Mattis Stenshagen er ukens talent. Som sagt så har vi tatt turen til Liermarka og Lierenne, som gikk av stabelen her denne helgen. Med oss i studio i dag har vi vært så heldige og fått med oss junior-verdensmester på rulleski, Amalie Honnerud Olsen. Velkommen! Takk skal du ha! Fantastiske resultater opp mot sesongstart. Ja, det har funket bra da. Fortell litt om seieren. Nei, det er jo rulleski da, som ikke er så stort i Norge foreløpig. Men det var veldig gøy. Det er et mesterskap som er morsomt å få med seg, og det er veldig lærerikt. Ja, det er jo et VM i utgangspunktet for juniorer. Det er jo, du er verdensmester. Ja. Noe må det jo bety. Ja, selvfølgelig. Det er veldig gøy. Og det gir jo veldig motivasjon og videre da. Og det er morsomt at det går bra, uansett hva slags renn det er. Rulleski kontra langrenn. Hvordan ser forbundet på det? Hvor viktig for forbundet er det at man vinner et rulleskirenn opp mot sesongstart? Det tror jeg dessverre ikke er så veldig viktig. Langrenn ses litt borti fra rulleski. Det er ikke noe rulleskilandslag eller noe forløpig, som kanskje er litt dumt. Jeg tror at det hadde vært smart fått med. Det er jo flere andre land, så det bør kanskje komme på banen. Hvor viktig er det for deg? Altså sånn, en seier er en seier. Men hvor viktig er det for deg mentalt sett? Da? Dette var jo i september, rett før sesongstart i utgangspunktet. Hvor viktig er det for deg mentalt? Det gir veldig selvtillit. Det gir meg trygghet at jeg er i form. Og det var veldig bra trening også. Og når du går mot, jeg vet det var mange bra, både fra Sverige og fra Russland. Og da gir det meg litt ekstra guts da, når det går bra i forhold til dem. Vi skal snakke litt mer med deg senere i programmet. Vi er i Liermarka, som sagt. Lierenne gikk av stabelen. Vi skal se hvordan det gikk med Amalie og de andre utøverne. Med en veldig snøfattig start på vinteren har det vært langt mellom skisporene på Østlandet. Men etter en liten kuldeperiode og et iherdig arbeid fra de frivillige, kunne man gjøre det klart til renn på Martinsløkka i Lier. Forholdene, jo, de var bedre enn noen kunne forvente. Nei, det er 130% etter hva jeg har fått tilbakemeldinger om. Løypa er litt kort, noen flere runder, men sånn er det. Det blir i alle fall renn, og det er det viktigste. Godt over 500 løpere på start, blant dem Team Veidekke Oslofjordløperen Emilie Kongsten, som leverte et solid renn i kvinner senior. Den doble junior-Norgesmesteren i stafett gikk inn til en klar ledelse i klassen på 10 km klassisk. Ingen klarte å hamle opp med jenta fra Åsen IL. Elise Røer Drabløs fra Bekkelaget kom nærmest med 11 sekunder i disfavør, mens Heidi Mortensson fra Vikersund gikk inn til en tredjeplass. De litt yngre juniorjentene i kvinner 18 år skulle bryne seg på en 5 km. Blant dem Amalie Honerud Olsen, som var i finalen under juniornes Gårdåsprint. Nei, det er moro for at det går skien igjen. Jeg slipper å dra så veldig langt, så det er gøy. Hvordan er planen for dagen da? Nei, vi må starte ganske fort da, og bare øke. Håper at det fungerer. Er det blankt under skia, eller er det litt feste her? Nei, jeg har mye feste. Jeg synes det er greit å gå ordentlig klassisk når det er mulighet for det, og det er bra trening også. Hedda Østberg Amundsen tok føringen i rennet etter en runde var gått. Men på to startnummer bak kom en jente fra Mjøndalen i stor fart. Amalie Honerud Olsen hadde et klart høyere tempo og tok innpå sekund etter sekund på Asker-jenta. Mia Finjern Thorvaldsen fra Ringkollen satte beste tid i mål, som holdt en god stund. Men det var lite hun kunne gjøre med Amalie Honerud Olsen, som knuste all motstand. Hedda Østberg Amundsen ble hentet på slutten. Det medførte en seiersmargin på 1 minutt og 2 sekunder. Veldig deilig. Det er deilig å se at kroppen funker. Det er alltid gøy å gå skirenn når det går fort. Hvordan vurderer du et resultat som dette her opp mot, altså, når det er enda sterkere deltakelse med? Nei, det her betyr jo egentlig ikke noe, men de har veldig bra trening. Og det er morsomt å gå skirenn, og jeg trenger noen renn for å komme i form, så det er veldig bra trening. I den eldste juniorklassen på guttesiden var det blankt under skiene.
Erland Kvisle, som blant annet ladet opp til sesongstart sammen med juniorlandslaget på Trysil, var en av favorittene i klassen. Askeløperen satte gode tider underveis, og så ut til å kunne ha en god sjanse på å stikke av med seieren. Nærmest i sporet fulgte Sivert Knotten fra Svarstad, som lå noen få sekunder bak på passeringene. Kvisle fikk skiene til å gli godt og leverte et veldig bra stakerenn, som må love godt foran de viktigere oppgavene på nyåret. Askeløperen satte en sterk tid i mål, som det skulle bli vanskelig å bryne seg på. Nei, det var en skikkelig bra gjenkjøring. Jeg kjente jeg fikk trøkka på bra og synes det funket greit, så jeg tror det. Erland Kvisle vant den eldste juniorklassen med 20 sekunder ned til Sivert Knotten. Hvordan det gikk med de yngre klassene får du se litt senere i programmet. Utvalget av skistøvler i butikk kan oppleves som en liten jungel av produkter. Vi skal nå gi dere noen enkle tips som forhåpentligvis vil gjøre dere litt klokere og ikke minst tryggere når dere skal handle skistøvler. Viktigst av alt er å vite hva støvlene skal brukes til. Er det tur, mosjon eller ta merke i et langløp? Turstøvler er jo ofte godt polstret, godt isolert for å gi en god komfort. De er myk og god og varm. Og holde vannet ute. Beveger vi oss litt oppover i aktivitetsnivå, får man fortsatt god komfort og varme støvler. Tar man steget inn i racingmodellene derimot, vil opplevelsene være en helt annen. Skal man gå fort, så velger vi gjerne en sko som er en del lettere. Det er det ene. Du har mindre polstring, så hvis du sitter ned i lang tid her i snøen, så vil du fryse på et tidspunkt. Det vil du. Skal man gå fort, så er man avhengig av god kraftoverføring. Og på en sånn såle så har du større vridningsstivhet, som gir at du får en bedre kraftoverføring. En racingstøvel skal sitte som en sokk på foten, og er naturlig nok bygget opp av andre materialer enn en turstøvel. Man ser jo forskjell, men så kan man også kjenne forskjell. En turstøvel er litt mykere og gir litt mer bevegelighet enn en topp racingstøvel, som er bygd med lettere, stivere materiale for å gi bedre kraftoverføring. Kort oppsummert, vær ærlig med deg selv når det kommer til hva du skal bruke støvlene til. Da vil du få en bedre totalopplevelse. Fantastiske resultater, Amalie. Det ble seier i rennet her på hjemmebane. Ja, i hvert fall ikke helt på hjemmebane, men nesten. Nesten? Du trener jo ikke så langt unna her. Nei, det gjør jeg ikke. Det er jo, jeg trener veldig mye her med toppidretten som jeg går på i Drammen. Ja. Så jeg kjenner løpet her ganske godt. Ja, du går jo for Mjøndalen. Dette er jo et bredderenn. Ja. Sånn sett, hvor viktig er det for dere som utøvere også har bredderennene og ikke bare topprennene? For meg personlig i hvert fall, så må jeg gå masse renn for å komme meg i form. Og da er det veldig bra at det er litt renn i nærområdet, som mange stiller opp på. Det var jo bra, det var mange med, og da er det morsomt å gå skirenn. Det er snøfattig. Det har det vært, så å si, i hele Norge frem til nå. Vi får håpe at det kommer litt snø etter hvert. Hvordan er det å gå på kunstsnø når det er plussgrader? Nei, det er jo det samme, men det er, kan være litt sug, eller så kan det være litt ekstra. Det er litt lett å gå på, har jeg hørt. Jeg kjenner ikke så mye i det, men det er jo litt annet enn å gå på natursnø. Vi snakker om deg. Det er ikke alle som kjenner deg, annet enn nå har vi snakket om at du har vunnet rulleski-VM for juniorer. Hvilke andre meritter har du? Nei, jeg har en NM-medalje. Jeg har en bronsemedalje fra 50 meter klassisk fjor i Hommelvik. Så har jeg vunnet ungdomsbirken. Det er vel ikke så mye at det er KM da. Ja, det er bra det. Ja. Du har vunnet rulleskirenn, det var 2,5 kilometer. Lierenne, det var 5 kilometer. Er det en distanse du spesialiserer deg på, altså kortere enn? Nei, altså nå er jo 5 kilometer langt nesten. Det er jo noe av det vi går i både Norgeskjøp og NM da. Så det er vel kanskje sprintet jeg har gjort det best i utenom det.
Er det en sprinter du har lyst til å bli når du blir stor? Nei, jeg håper jeg kan gjøre det bra i begge deler. Ja. Satser i hvert fall på det forløpig. Hvilke mål har du? Nei, det har vært morsomt å bli best da. Det er det målet her, og nå så langt jeg kan. Det er utvilsomt at Amalie er et av Norges større talenter. Vi skal bli bedre kjent med nok et talent. Jeg har jo alltid hatt lyst til å bli god i idrett, for det var noe jeg behersket ganske bra. Om jeg driver med fotball eller om jeg driver med sykkel, så har jeg gjort det ganske bra. Så jeg har alltid lyst til å bli idrettsutøver. Da. Så, men til slutt så er det noe langrennsløper jeg har lyst til å bli. Da. Hei, Mattis Stenshagen, 19 år og går for Forberg Skiklubb. Jeg har alltid likt å holde på i fysisk aktivitet, og så ville jeg jo, var jo fotballspiller jeg ble. Men som årene gikk, så var kanskje i langrenn så var jeg alt opp til meg selv. Og det var jo det jeg likte. Jeg var kanskje ikke den beste lagspilleren, så jeg passet egentlig langrenn mye ypperlig. 19-åringen har en rekke sterke resultater de siste sesongene. Som førsteårs junior vant han blant annet Norgescupen sammenlagt. Denne sesongen har han gått til topps i et sterkt startfelt under Gårdåsprinten, men hans største øyeblikk kom i finske Rovaniemi. Nei, det er kanskje ikke så stort, men jeg vant i nordisk juniorlandskamp som 18-åring. Da gikk jeg et ganske bra skirenn. Jeg vant vel med godt over 30 sekunder. Og den følelsen jeg gikk da, jeg ble på en måte aldri sliten. Jeg kunne gå og gå, og jeg hadde følt det rå. Så det er jo en følelse å prøve å finne tilbake til det her også. På veien mot toppen blir det naturlig nok mye trening, men det er viktig å finne balansen og få nok hvile. Det er jo viktig å ha mye overskudd som langrennsløper. Du har jo en jobb å gjøre på dagen, så det er viktig å bruke ettermiddagen og kvelden godt da, på restitusjon. Så det blir jo en del timer i senga. Det er viktig å finne en god liggeposisjon, så du får mye overskudd. Kan du ha armene her, kan du ha armene bak huet, så du trives bra da, når du slapper av. Så kan du enten putte på noe headset og se på en film, eller hva enn du vil se på. Selv om 19-åringen har flere seier i sprint, er det i de lengre løpene han trives best. Nei, distanse klassisk har vært der jeg har hedda meg best, så er det kanskje den største forhåpninger til. Mattis har allerede kommet godt i gang denne sesongen. Hovedmålet kommer i Romania i slutten av februar. Målet er så klart å gjøre det bra i junior-VM. Jeg har lyst på gull der. Så det er første tenk på når jeg står opp og siste tenk på når jeg legger meg. Så det er det jeg trener for om dagen. Under åpningshelgen på Beitostølen valgte Mattis å gå på blanke ski. Stakerevolusjonen er også noe disse unge løperne må ta inn over seg. I forhold til World Cup og Ski Classics, så er juniorlandslagsløperen positiv til begge deler. Nei, først og fremst så vil jeg jo gå World Cup, men Ski Classics det er en interessant det også. Det er jo med rå den som driver på der også. Og det er å stå og stake 59 mil, det er kult det også. Jeg har jo lyst til å prøve etter hvert også, men først og fremst så er jeg World Cup. Jeg har lyst til å få begynt å gå. Langsiktig har han en drøm han nok deler med de fleste andre unge langrennsløpere. Den store drømmen er jo å bli verdensmester og olympisk mester, som er drømmen. Vi har kommet frem til Sprint Challenge, og det er Mattis Stenshagen som står på start, og han står litt annerledes enn de andre utøverne, Oddbjørn. Ja, han gjør det en såkalt sprintåpning, og så ser vi han virkelig skal trøkke til i starten her. Jeg synes vel at dette blir mye kaving og mye opp og ned. Kjenner seg ikke over stavene, og skyvet blir litt sånn midt imellom der, men han får med seg farten da. Og kommer i mål på 23,9. Nei, jeg synes jeg hadde en ganske bra start. Men samtidig så har jeg litt lite skifølelse enda. Så ut av siste svinget så bomma jeg ganske greit. Så det var en dårlig avslutning. Så litt irritert på meg selv.
Ja, tross en litt dårlig avslutning så ender Mattis Stenshagen 0,7 sekunder bak Herman Martin Semeyer og på en foreløpig andreplass. Mattis ligger litt grann dårlig an med tanke på at det fortsatt er to stykker som kjemper om en plass i superfinalen. Ja, utvilsomt et talent. 150 meter sprint, Amalie. Hvordan hadde du taklet det? Nei, det passet meg ganske bra. Jeg er glad i å gå korte, korte distanser her. Det har gått flør både på rulleski og på ski, så jeg er glad i det. Kanskje de burde være glad at du ikke var med, da? Ja, kanskje. Lirene, ikke utgangspunktet bare for elite og juniorer, men også for de yngre klassene. Hvor viktig er det for de? Altså, nå snakker vi nesten ned i barnerenn her. Jeg tror det er veldig bra at de får gått litt skirenn. De har ikke noen muligheten som vi har på Norges Cup og NM og sånne ting, så nei, jeg tror det er veldig bra. Amalie var ikke alene. Det var 500 deltakere til start. Vi skal ta en liten titt på hvordan de yngre klassene gjorde det. Tilbake på Martinsløkka med en frossen gasje som skapte en liten vinterkulisse i tillegg til all kunstsnøen. På grunn av den dårlige starten på vinteren har det blitt flere avlysninger blant de lokale rennene, så de yngste har ikke fått alt for mange konkurranser på snø før årsskiftet. Men i lirennet fikk løpere helt ned i åtteårsalderen prøvd seg. Maja Kjærås Moland fra Stokke IL gikk sitt tredje renn for sesongen på Martinsløkka. Stokkejenta kjempet helt i toppen av Jente 13 forrige sesong, med blant annet en andreplass i fristil under ungdommens Holmenkollrenn, med hele 167 starten i klassen. Hun fikk det også til å stemme bra under lirennet. Da følte jeg egentlig at det gikk veldig fint. Jeg har i hvert fall følt meg litt bedre i dag enn det jeg har gjort før, da. Hvordan var forholdene? For det har jo kanskje vært noen utfordringer så langt denne sesongen. Ja, det har ikke vært så veldig mye, og så mye skiløyper, da, men vi har fått gått litt blant annet her, da, men det er ganske imponerende at vi har fått så mye snø hit. Det var ikke så mye stein i løypa, sånn, så jeg synes det egentlig var bra, ja. Hva betyr det å kunne få gå renn nå før jul? Nei, det er jo selvfølgelig veldig gøy da, å få gått en del renn og komme ordentlig i gang, så det er veldig bra det. Hva ser du frem til da, i det som kommer da etter nyttår? Jeg ser jo veldig frem til Birken, selvfølgelig, og ungdommens Holmenkollrenn i Holmenkollen og Oslo Skifestival. Du gjorde det veldig bra i ungdommens Holmenkollrenn. Hvordan skal du toppe det resultatet i år? Nei, det er vel prøve å gå masse på ski og trene mye frem til det, da. Et tett oppgjør i gutte 14. Lars Håkonsen fra Botne Skiklubb gikk til topps med Lukas Jordbru fra Larvik Ski på andre, og Anders Larsen Høyås fra Birkebeineren på den siste pallplassen. Kun 5 sekunder skilte de tre første. Nei, det er tungt, men det er alltid deilig å få en seier, så det er morsomt. Fortell litt om løpet ditt. Nei, jeg startet ganske hardt, og så fikk jeg noen passering på at jeg lå 10 sekunder foran. Og så kom jeg på andre runden, og da smalt det hardt, kjente jeg, så i mål så ble det 3 sekunder foran, da. Men jeg er godt fornøyd med det. Hvordan var forholdene og skia her? Nei, forholdene er jo veldig bra i forhold til rundt, da. Men skia, de har bra gli, men ikke så bra feste. Hva gjør man for å kunne få godt feste her i dag, da? Nei, det er vel noe klister, da, å få trøkt over på skia. En klasse opp og 5 kilometer for gutte 15. Det endte i nok en jevn affære. Her var det Christian Harts melding fra Glassverket som stakk av med seieren. Han var 7 små sekunder foran Martin Kirkeberg Mørk fra Drammen, og ytterligere 6 til foran Anders Meland Døsland fra Lier. Nei, jeg synes det var veldig bra. Jeg traff bra i dag, med skia var bra, og jeg følte meg veldig pigg i dag også. Så løpsopplegget mitt var også bedre enn det har vært i tidligere enda, for da jeg startet for hardt, og så tapt mye på siste runden. Men i dag holdt jeg en litt mer i starten, og så avsluttet, eller raskere da. Så det er jeg veldig fornøyd med. Sesongens høydepunkter er enda noen uker unna. Vi krysser fingrene for mer vintlige forhold i det nye året.
Hei, jeg heter Andreas Nygaard, og mitt beste tips til unge er å trene mest mulig og mest mulig variert. I På Ski så har vi, som dere vet, fokus på ungdoms-OL som går av stabelen på Lillehammer i februar. Det er en ny øvelse på programmet denne gangen. Det er Skills Challenge. Vi skal selvfølgelig bli mer kjent med den øvelsen. Langrennscross, lagsprint på skøyter, lagkonkurranse i de nordiske grenene og Skills Challenge i ishockey er noen av de mindre kjente øvelsene det vil bli konkurrert i under ungdoms-OL på Lillehammer. Sistnevnte er en individuell ferdighetskonkurranse på hockeybanen. På Skills Challenge skal vi gjennom passningsøvelser, skyteøvelser og gjennom noen skøyteøvelser. Det er for eksempel 8-tall nede i droppsirkelen. Og så er det jo harde skudd på mål. Og så er det noen passningsøvelser som vi skal treffe hindre eller skjeglene på kortest mulig tid. Skills Challenge er et supplement til den ordinære hockeyturneringen, men den individuelle konkurransen vil selvfølgelig bære stor prestisje. Sander Hurø er en av dem som er aktuelle for å representere Norge under lekene. Han ønsker konkurranseformen velkommen og har funnet sin favorittøvelse. Den beste øvelsen må være passningene. Det er vel den jeg har gjort det best på. Sander har vært gjennom flere runder med kvalifisering både nasjonalt og internasjonalt. 15-åringen fra Fredrikstad har gjort det godt og ser på en eventuell deltakelse på Lillehammer som et steg videre mot toppen som hockeyspiller. For deltakerne får en unik mulighet til å bli matchet mot de beste unge spillerne i verden. Nei, ungdomsskole, det blir vel at vi møter de bedre landene, og jeg kan utvikle meg til en bedre hockeyspiller, til et høyere nivå. Skills Challenge går av stabelen fra lørdag 13. med finaler 16. og 18. februar. Programmet går ubønnhørlig mot slutten, og en etterlengtet juleferie står for døren. I morgen er det julaften, og det betyr at vi har lyst til å gi dere en ekstra fin premie i ukens seerkonkurranse. Disse Atomic Skintech-skiene er up for grabs. Det du må kunne da, det er svaret på følgende. Hvor arrangeres junior-VM på ski i 2016? Gå inn på våre Facebook-sider eller vår nettside på ski.no og gi ditt svar og vær med i trekningen av disse flotte skiene. Det var det vi hadde å by på i 2015. Vi ønsker dere alle sammen en riktig, riktig god jul, så ses vi igjen i januar 2016.